Jeg heter Mathilde Olsen Hjulbrekke. Jeg er 24 år, kommer fra Sandefjord og kjører for Nordland. Det beste med å være aktiv temakjører er å kunne få stå på ski når alle andre er på skolen. Ved siden av skisatsinga studerer jeg for å bli lærer. Amund Morsrud Walde, 21 år, fra Isfjorden. Jeg har vokst opp på en plass der det er mye bratte og flotte fjell, og det har gjort at jeg har blitt veldig glad i frikjøring i tillegg. Da. Og det, av og til så liker jeg å pushe ganske hardt og utfordre meg selv, og det gjør at jeg blir en enda bedre telemarkskjører. Jeg heter Thea og kommer fra Jessheim. Jeg er 21 år gammel og kjører for Ullensaker Skiklubb. Jeg synes samholdet og stemningen er egentlig veldig bra nå. Vi har blitt et mindre lag og fått et veldig godt støtteapparat rundt, så dette tror jeg blir en veldig bra sesong. Når jeg ikke befinner meg på ski, så er jeg enten på skolen eller på jobb. Og nå jobber jeg i SAS på Gardermoen for check-in. Mitt navn er Trym. Jeg er 19 år og kjører for Bekkelaget sportsklubb. For meg betyr det veldig mye å være en del av det norske landslaget. Mest på grunn av den støtten jeg får, og at vi får reise rundt på så veldig mange turer, veldig mange samlinger, får være veldig mye på ski, får veldig mange flere skidager enn jeg har hatt tidligere. Når jeg ikke står på ski, så jobber jeg på Oslo Sportslager, i ski- og sykkelavdelingen. Ja, det er første skisamling på Jordbreen, og det er jo nytt lag, og det er jo delvis nytt støtteapparat, og det er spennende. Givende, positiv gjeng som jeg tror vi vil så mye glede til, eller er jo i vinter. Ja! Yeah!